TIFF satser på et sterkt faglig innhold, og det må jeg si et konsept som jeg svak for. Det veldig viktig å ha sånne type arenaer som her for å kunne evaluere fortiden, for å ta tempen på nåtiden og ikke minst også diskutere fremtiden. I 2013 så ble det et godt år for norsk filmbransje. Det startet med en BAFTA-nominasjon til Hodejegerne, en Golden Globe-nominasjon og ikke minst også en Oscar-nominasjon til Kon-Tiki, som noen eksempler. Norsk filmbransje i dag profesjonalisert tvers igjennom, og den mer internasjonalisert enn noen gang før. Mange av filmene forteller historier eller har en produksjonsgang som tar oss med utover våre egne landegrenser på ulike måter. Norsk film trekker dessuten et stort publikum til kinosalene. For eksempel så bidro Solan og Ludvig like før jul til at det samlede kinobesøket på norske filmer ble høyere enn året før. Norsk filmbransje klarer dermed for sjette år på rad og klarer å mobilisere over 2 millioner nordmenn til å se norske filmer på kino. Og nå går vi altså inn i et nok spennende norsk filmår. I forrige uke så ble vårens premiere representert på Norsk Filminstitutt, og det er mange gode filmer å glede seg til. Også i år så spør dere, hvordan blir fremtiden til norsk film? Og hvem ligger denne fremtiden i hendene på? Eller rettere sagt, hvem ligger den kanskje i hodene på? Jeg tror det er veldig viktig fra mitt ståsted å understreke at en solid offentlig finansiering av film og TV-drama, det er viktig for å opprettholde både kontinuitet, men også kvalitet. Og sånn som regjeringen ser det, så er det ikke staten som skal skape historiene. Det er ikke staten som skal produsere dramatikk. Og det er heller ikke staten som skal få magiske ting til å skje. Men det er det dere som lager film som nettopp skal. Historiene de sitter i hodet deres, i hendene deres og i stemmene deres. Fremtiden til norsk film, den veldig avhengig av dere, og av vilje som dere har til å fortelle oss, nemlig de gode historiene. For til syvende og sist, så er det altså dere som bestemmer. Og det er uavhengig av hvor pengene kommer fra. Når dette er sagt, så er det selvsagt sammenheng mellom økonomi og kvalitet. For eksempel så kan det være risikabelt for et lite produksjonsselskap å satse mye penger på en smale film, som ikke kommer til å selge billetter i samme tempo som flåklypa. Men risikoen, den bør de allikevel ta. For det er ikke alle filmer som skal eller kan ha like stor omsetning. Kulturdepartementet og Filminstituttet spiller en viktig rolle i finansieringen av norsk film. Men vi spiller ikke den eneste rollen. Det er flere måter å finansiere film på. Og jo flere kilder til penger, jo mer fleksibel mener jeg bransjen kommer til å bli. Som Hisham Samans nye film Brev til kongen og mange flere av årens norske premierefilmer, som i utgangspunktet er spilt inn med finansiering utenfor vi systemet. Som Juli Flåklypa, hvor felleskjøpet passende nok er tungt inne med sponsormidler. Og jeg har registrert at siden 2006 så har andelen private investeringer og dermed også egenkapitalen i norske filmprosjekter, det har steget jevnt og stabilisert seg på godt over 50%. Jeg tror, eller mener, det er et potensial til mer privat finansiering av norsk film i årene som kommer. Regjeringen har høye ambisjoner for norsk film. Norsk film har hatt en fantastisk utvikling som vi vil bidra til å videreføre. Og derfor så ønsker vi å legge til rette for norsk og internasjonal også filmproduksjon i Norge.
Og selv med noe mindre bevilgning fra 2014, så det fortsatt en tung satsing på norsk film og TV. Vi bruker 3,25 milliarder på dette i 2014, og den samlede finansieringen med andre ord omfattende. Vi kommer ikke unna kvalitet når vi snakker om film. Den gode filmen kvalitativt god i alle ledd, og økt satsing på kvalitet, det vil være en viktig prioritet også fremover. Jeg veldig glad for at nettopp dette kvalitetsbegrepet skal diskuteres under konferansen i dag. Regjeringen ønsker å redusere detaljstyringen av norsk filmsektor. Det betyr færre statlige pålegg. Det betyr større frihet til bransjen selv. Og det betyr at definisjonen av kvalitet og diskusjonen om den, den må komme fra bransjen, altså fra dere selv. Men Kulturdepartementet har andre viktige roller i utviklingen av norsk filmbransje. Og som dere sikkert alle har hørt, så arbeider vi nå med en ny filmmelding. Arbeidet nettopp iverksatt. Den norske filmbransjen den ble sist kartlagt i 2005. Og siden den gang så har det vært en betydelig utvikling på feltet. Den digitale utviklingen den har ført til store endringer i produksjon, i distribusjon og salg av audiovisuelt innhold. Og dette har jo også konsekvenser for finansieringen. Det behov for å vurdere de statlige virkemidlene vi har i dag, og hvilken effekt de faktisk har hatt. Vi trenger også et solidt grunnlag for meldingsarbeidet, og ikke minst også utformingen for en ny filmpolitikk for å møte de utfordringene som dere står overfor. Derfor så vil vi få utført en større ekstern utredning av filmbransjen, et oppdrag med kunngjorde for halvannen uke siden. Her skal det legges vekt på utviklingstrekk, økonomi og også pengestrømmer. Med denne utredningen så ønsker vi å oppnå bedre kunnskap om bransjen og også de økonomiske rammebetingelsene som dere står overfor. Og vi ønsker også å få vite mer, eller så mye som mulig, om hvordan den statlige støtten faktisk virker i dag. For målet, det å utforme en filmpolitikk som sikrer en effektiv bruk av de offentlige midlene vi har til disposisjon, og ikke minst også sørge for en bredde og kvalitet i publikumstilbud. Produsentforeningen også i ferd med å få utført en utredning av økonomien i bransjen. Jeg får dessverre ikke hørt på Jostein Russevik fra Ideas 2 Evidens senere i dag, men vår statssekretær, Knut Olav Åmås, han vil være her og også selvfølgelig bringe de innspillene videre til meg sammen med de representantene som også fra embedsverket i Kulturdepartementet. Her tror jeg at vi garantert vil være mye nyttig datamateriale, som også vil være nyttig for departementet sin videre utredning. Jeg vil også nevne at jeg vet at en insentivordning for utenlandske filmproduksjoner lenge har vært ønsket, både fra filmbransjen, men også fra næringslivet. Regjeringen har i vår regjeringsplattform sagt at vi ønsker å legge til rette for at det kommer flere utenlandske produksjoner til Norge. Derfor så har vi nå satt i gang arbeid med en ekstern utredning av insentivordninger på filmområdet i andre land. Denne utredningen vil gi oss en beskrivelse, en analyse, men ikke minst også en vurdering av virkemidlene av de insentivordningene som i andre land, som det kan være relevant for oss å sammenligne oss med. Debatt, dialog, og å lytte til bransjens kunnskap veldig viktig for oss i den prosessen som vi nå i gang med. Vi setter utrolig stor pris på de innspillene vi har fått så langt, og jeg vil gjerne ha flere.
Og derfor så vil jeg invitere til et åpent debattmøte senere I vinter, der filmbransjen kan få komme med sine innspill. Og jeg håper å se så mange som mulig av dere der. For solid kunnskap, det en forutsetning for å lage god og fremtidsrettet politikk. Jeg går ut ifra at man også har registrert det I filmmiljø, og ikke minst der oppe også I Tromsø, at jeg ikke den type minister som redde for debatten. Jeg tror det å sitte på et lukka, bak et lukka kontordør og forme politikk, for så å stikke hodet ut og fortelle hva en har kommet frem til, det ikke noe som nærliggende for den måten som jeg egentlig Jeg vil ha levende diskusjoner. Jeg tåler en robust kulturliv, og det tåler et robust kulturliv, og det tåler også jeg. Ikke minst fordi jeg tror vi blir bedre av det, alle sammen. Dessverre så det ikke kjent hvem som en gang sa følgende, men sitat, det bedre å debattere en viktig sak uten å fatte vedtak, enn å vedta den uten debatt. Jeg håper på at det skal være mulig å komme I en god dialog, og at vi skal kunne klare å få I sammen komme frem til det som egentlig vil være med på å prege norsk filmpolitikk I årene som kommer. Dette sitatet kunne like godt vært mitt motto som kulturminister, og jeg håper også I dagen I dag bidrar til en levende debatt om fremtiden til norsk film. Jeg vil ønske dere lykke til med konferansen, og nøl ikke med å ta tak I meg dersom dere ønsker å komme med ideer og innspill. Både her, den tiden jeg får anledning til å være sammen med dere, men ikke minst også I tiden som kommer.